selvmord, det er noe som vi har en uskreven regel om at vi i media helst ikke skal prate noe særlig om. I dag så er det verdensdagen for forebygging av selvmord. Da synes jeg at det i hvert fall er en dag hvor man skal gjøre et unntak. Og her på høyskolen så markerer det i dagen, så vet jeg at vi skal få snakke med noen som skal dele sin historie. For jubel kvitter, trass i det at sommeren har vært den trageste av alle perioder. Hva er Leve Vestfold? Leve Vestfold er fylkeslaget av Leve Norge, som er landsforeningen for etterlatte etter selvmord. Hvorfor er det så viktig med en sånn organisasjon? Fordi vi har, i 2011 så hadde vi 598 selvmord på landsbasis. Og hvis vi regner 10 det er bare noen av de pårørende her som har mistet noen selvmord. 6000 pårørende, og det er hvert eneste år, og det øker. Så det er Helsedirektoratet sier at det er kanskje et av de største problemene vi har. For i dag er det verdensdagen mot selvmord. Ja. Hva er det man gjør på en dag som dette? Markerer og holder foredrag, og vi har ei som skal holde foredrag her i dag. Vi har forsøkt å ta livet sitt. Og siden hun er her i dag, så klarte jeg jo ikke det da, men hun har da gjort det til noe positivt, og reiser rundt og coacher og forteller historien sin. Du har delt historien din her i dag, og vi har jo ikke tid til å gå gjennom hele livet ditt, men i grove trekk, hva er det som fikk deg en så alvorlig situasjon? Ja, det er jo ikke bare én ting. Det er mange ting som er sammensatt og som sikkert går helt tilbake til barndommen. Men det har jo, altså livet påvirker oss i forskjellig grad. Det som kan påvirke meg veldig, er ikke sikkert det ville påvirke deg i samme grad. Men de hendelsene som har, eller noen av de hendelsene som har skjedd i livet mitt da, har jo da på en måte preget meg opp igjennom. Ja. Du har jo gått fra den situasjonen til at du nå har jubel i hjertet, som du sier. Hvordan er det man tilbakelegger den veien? Ja, det har vært en lang vei. Det har det. Men ingenting er umulig. Og når man har noen gode folk rundt seg som har mye å dele og gi, så er alt mulig. Ja. En av tingene som du påpeker underveis, det er jo det at det her er ingenting man klarer å gjøre alene. Men hvordan er det, altså hvor vanskelig er det å be om hjelp når man er i en sånn situasjon? Jeg tror det faktisk er veldig vanskelig. Jeg tror det er mye vanligere enn man er klar over, og at folk går rundt og har sånne tanker, dessverre. Så om vi ikke skal gå gjennom alle disse tingene som førte deg dit hvor du var, så har du det du kalte en liten oppskrift som man bør egentlig unngå. Ja. Altså ved å ikke gjøre de tingene i denne oppskriften, så kanskje man egentlig skal konsentrere seg om hva som er oppskriften for å unngå å komme dit. Som jeg snakker om, det å forebygge. Og det er for det første også være og så se det som er bra hver dag, for det er alltid noe som er bra også. Og med å være, se det og være takknemlig for det som er bra, så tror jeg det går an, og så da er man rett og slett bedre rustet når de vonde tingene skjer da. Det er jo sånn, vi møter både motgang og oppturer her i livet. Men det å være litt forberedt med tankene og være bevisst på at ting faktisk også er bra. I tillegg til det så er selvfølgelig kosthold og mosjon utrolig viktig. Og i tillegg til det igjen, så har jeg blitt veldig opptatt av fettsyrebalansen. Jeg har skjønt at dette er utrolig viktig. Så kosthold og mosjon og masse omega-3, så kommer man langt på vei.
Man kan altså ikke undervurdere det å kunne konfrontere om ting og prate om ting, og hvor viktig det faktisk er. Vi skal bevege oss videre. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Akkurat som fotballlandslaget er nødt til å trene fotball hvis de skal klare å vinne noe som helst, så må jo brannvesenet faktisk trene på brann hvis de skal bli gode på å redde mennesker. Nå skal vi være med på øvelse. I dag er dere ute og øver. Hva er det dere øver på? I utgangspunktet så er det varm øvelse, røykdykking, sånn at mannskapene får trene på å bruke røykdykkerutstyr, og hvordan vi slokker en normal husbrann. Da er det, så nå øver vi inn mye bruk av de enkle prinsippene. Ja. Men hvordan gjør man det? Altså, man er jo faktisk nødt til å gå inn i en ordentlig brann, og så får man tak i en hytte å tenne på, for eksempel. Nei, altså... Folk som skal rive kan kontakte brannvesenet. Vi har utslippstillatelse av røyk fra SFT, fordi at det er stor nytte i at brannvesenet er godt trenet. Det kan være deg vi kommer hjem til neste gang, og da er du glad for at røykdykkerne er trimmet godt på det vi skal gjøre. Det er heller ikke bare å gå rett inn i et hus, altså vi skal følge masse av våre prosedyrer med nok folk, ordentlig slangeutlegg, sjekke utstyr, om vi må jo være trenet for å gå inn i et brennende hus. Hvorfor er det så viktig å trene på denne måten, i motsetning til å for eksempel bare fylle et rom med en røykemaskin? Det blir jo mye mer realistisk. Nå har vi tent på inne i hytta, så vi har vel en temperatur oppunder taket der på en 500-600 grader. Hytta skal jo brennes helt ned senere i dag. Så både varmepåvirkning, at det blir tett, og vi kjører også søksøvelsen etter personer. Altså det vi kaller livreddende innsats, som er det viktigste. Vi har også vært med på øvelse tidligere, og da spurte en av seerne våre, hvordan tenner dere på? Vi bruker en liten ketchupflaske med diesel, og så stabler vi opp et bål av ved. Ikke syntetiske materialer, men vi fyrer bål med ved inne. Tente opp med diesel. Jeg så også at det er et fuglehus på siden her, sånn har jeg passet på at det også er fraflyttet før dere setter i gang. Fuglehuset er fraflyttet i følge hytteeier. I motsetning til fotballlandslaget så vinner heldigvis disse gutta de aller fleste av kampene sine. Kanskje Drillo skal plukke opp noen små treningstips her? Hvem vet? Det jeg i hvert fall vet, det er at Huserud, det kommer rett etter oss. Vi ses! Thank you.